Da vil jeg få ønske velkommen til TV Øst. Mitt navn er Gordon Tobiassen. Jeg er pastor i Kristi menighet her i byen. Og vi skal løfte fram i programmene som vi spiller inn nå, først litt på menighetens bortrykkelse og trengselstiden. Og deretter så skal vi se på dommen foran Kristi domstol. Vi skal løfte fram i denne sekvensen litt av en side av Guds ord som ikke så ofte berøres. Kristi domstol. Hvem skal fremfor Kristi domstol? Hva skjer for Kristi domstol? Vi vet at kristenlivet, det handler ikke om prestasjoner, men det handler om relasjoner. Kjærligheten til Jesus må alltid være drivkraften i alt hva vi gjør. Som menighetens bortrykkelse, den er vederkvegende for hjertet, så er Kristi domstol, den er vekkende for samvittigheten. Vi skal igjen ta en liten titt før vi går videre inn på tema og se litt på plansjen. Og denne plansjen har du sett brukt en del tidligere, men vi møter disse tre dagene, Kristi dag, da han kommer for å hente brudeskaren. Og det er den forbindelse at vi skal stilles fram for Kristi domstol. Herrens dag, når han kommer for å sette føttene på Oljeberget, da kommer han med alle de hellige som han hentet hjem her ved bortrykkelsen. Og så har vi da den ytterste dag, selve dommens dag. Tre viktige domsakter. Den store, hvite trone er en mektig domsavgjørelse. Det er ikke tema nå, men vi skal løfte fram det som har med Kristi domstol å gjøre. Vi pleier å si at Kristi domstol, det er en domstol hvor vi ikke skal dømmes, men vi skal bedømmes. Det er gjerningene våre. De skal ikke telles, men de skal veies. Hvilken innstilling og kjærlighet de er gjort i. Det er jo stor forskjell på en som dømmer på fotballbanen og en som dømmer i en rettssal. To forskjellige domspremisser og domsutøvelser som foregår. Ved Kristi domstol blir det som tjenere vi skal møte Jesus som Herre og Mester. Og vi trenger å legge på hjertet at dommen hører Herren til. Og det som da står, døm ikke, så skal du ikke bli dømt. Fordøm ikke, så skal du heller ikke bli fordømt. Ettergi, så skal du bli ettergitt, står det i Lukas, det 6. kapittel, vers 37. 1. Korinterne 4:5 sier, døm derfor ikke noe før tiden før Herren kommer. Han skal føre fram i lyset det som er skjult i mørket, åpenbare hjertets råd. Da skal enhver få sin ros av Gud, står det. Nå er det jo slik at Romerbrevet også understreker et veldig vekkende vers i Romerne 14, vers 10. Men du, hvorfor dømmer du din bror? Eller du, hvorfor forakter du din bror? Vi skal jo alle stilles fram for Guds domstol, står det der. Det skal egentlig være Kristi domstol. Det er der vi kristne skal dømmes eller bedømmes. Og så står det, derfor bør vi ikke lenger dømme hverandre. Fell heller den dom at ingen må legge noen anstøtsten eller felle for sin bror. Det er fire ting som er viktig å ha klart for seg. Vi er satt til å velsigne. Og den som velsigner, han skal trives. Det andre, det å tale vel om hverandre, spar ikke på de gode ordene. Jeg vet ikke om du har hørt om i denne syvforeningen, så hadde de alltid noen de samtalte om og snakket om. Men i denne syvforeningen så hadde de også en gammel dame som alltid fant noe godt å si. Det var det samme hvor mye feil de kunne finne på den som de løftet fram og kritiserte. Så skjøt denne gamle Anna inn og så sa, ja, men han er jo sånn. Og hun mente det var så mye godt også. Og en dag så ble de så irritert i disse andre syvforeningen, så hun ene sa, du kan vel til og med si noe godt om styggemannen nå, du, Anna, sa hun. Ja, det kan jeg, sa hun. Den karen ligger ikke på latsida, sa hun. Og det er vel noe av det peneste jeg har hørt noen har sagt om tyven og djevelen.
Det tredje som er viktig, kappes om å hedre hverandre. Vær varmhjertet mot hverandre i broderkjærlighet. Kappes om å hedre hverandre. Vi skal ikke hedre om å kappe hverandre. Det ser vi skjer. Og det fjerde, legg vind på å bevare åndens enhet i fredens sambånd. Det er to ting som ikke skal være i Guds menighet. Det er vekt, og det er målbånd. Vi skal ikke drive og veie hverandre, og vi skal ikke drive og måle hverandre. Det er en som skal gjøre det i dag, en dag, og det skal skje ved Kristi domstol. Han skal veie oss og måle oss, og det blir en rettferdig avgjørelse han finner over hver eneste en av oss. Hva når det gjelder Kristi domstol går ut på hvordan lever jeg som en kristen? Hvordan vandrer jeg som en kristen? Hvis du nå står opp i 2. Korinterbrev, det er 5. kapittel, så understreker han der, i, vi må hoppe litt inn for tidens skyld, i, fra vers 8, 2. Korinterne 5, men de 11 første versene kan du notere. I fra vers 8 så sier han, vi er altså fremodige og vil heller være borte fra legemet hjemme hos Herren. Derfor setter vi også vår ære enten vi er hjemme eller borte og være ham til behag. For vi skal alle stå der, åpenbares for Kristi domstol. Alle kristne skal fram der. Og så nevner han, for at enhver kan få igjen det som er skjedd ved legemet, etter det han gjorde, enten godt eller ondt. Da vi altså kjenner frykten for Herren, søker vi å vinne mennesker, men for Gud er vi åpenbar. Jeg håper også, skriver Paulus her, å være åpenbar for deres samvittigheter. Som barn, Guds barn, så har vi fått del i et evig liv. Men som tjenere, vi er tjenere, kommet inn i en tjeneste, og vi har fått et pund alle sammen, så skal vi få del i lønn. Vårt livsverk, det skal bedømmes. Vi blir ikke vurdert i henhold først og fremst til alle gjerningene, for gjerningene blir ikke tellet, som jeg nevnte, de blir veiet. Og det er Herren selv som skal veie vårt liv. Og hva er det det kommer an på? Jo, alt som vil bli avgjørende den dagen, det er troskap. Og jeg liker det ordet tro. Trofast. Trofasthet. Og så har du i den samme gata troskap. Hva er det Bibelen da taler om? Jo, troen er betingelsen for at du opplever å bli frelst. Du er frelst ved tro, du vandrer i tro, du mottar gaver i tro, og så videre. Vi er helbredet ved tro. Men når det gjelder troskapen, så vet du, den er betingelsen for å motta lønnen som skal deles ut ved Kristi domstol. Åpenbaringsboken 22,12 sier, «Se, jeg kommer snart, og min lønn er med meg.» Da er det troskapen, det er ved Kristi domstol han taler, «for å gi enhver igjen etter som hans gjerning er.» 1. Korinterbrev 3,8 sier, «Den som planter og den som vanner er rett, men enhver skal få sin egen lønn, står der, etter sitt eget arbeid.» Så Kristi domstol, den minner oss om at det kommer en lønningsdag, hvor vi skal lønnes over den tjeneste, den pund, den oppgave vi var med og var betrodd. Det er en anekdote. Anekdote er jo en fortelling. Og denne anekdoten gikk ut på at det var en veldig velstående kvinne. Hun var meget rik. Hun hadde mange tjenere og tjenerinner. Og denne kvinnen, hun gikk en sjelden gang i kirken. Hun ville høre Jesus til, men hun var ingen trofast kirkegjenger. Hun hadde derimot en tjeneste kvinne, og denne tjeneste kvinnen var en brennende kristen. Aktivt med i menigheten. Var det tidlig og sent på fritiden,
så var det menigheten hvor hun var med og tjente med glede. Så skjer det at denne rike kvinna hun dør. Og så møtes hun da av Sankt Peter. Og så får hun øye på denne rike kvinnen en flott liten bolig, som et lite slott. Hvem skal ha det, sa hun. Det skal din tjeneste pike ha, svarte Peter. Oi, tenkte hun, hvis min tjeneste pike skal få noe så flott, hva må ikke jeg få da, som har vært den velstående kvinnen? Men ettersom Peter førte denne rike, velstående kvinnen utover, så kom de, det ble litt mer enkelt, og så stoppet de foran en enkel stråhytte. Her er din bolig, sier Peter. Her skriker denne rike kvinnen. Vet du ikke hvem jeg er og hva jeg har gjort? Jo, jeg gjør det, sier Peter. Dette er materialene du sendte opp som vi har bygget for. Alle bilder halter også dette. Når det gjelder Kristi domstol, så vil jeg understreke, som vi skal se på litt. Vi møter da i forbindelse med Kristi domstol. Så hvis du nå ser på plansjen her, så skal jeg ta deg med. Bibelen beskriver tiden som gjelder Kristi domstol. Det er Kristi dag. Og han sier i 1. Korinther 1,8, taler han om Kristi dag. Hvem er dommeren? Jo, det er Kristus selv som skal være dommeren. Hvem er det som er personene som skal fram for Kristi domstol? Alle frelste, som vi las i 2. Korinterne 5,10. Strengheten som han skal bruke da, hva er det? Det er ilden. Og vi skal stoppe litt for dette med ilden. For det er jo slik når det gjelder at vårt livsverk skal prøves. Den skal prøves ved ild. Og der står det i 1. Korinterne 3,10, men om du har bygd med gull, sølv og kostbare stener, da tåler det ilden. Men har du bygd med tre høy og strå, da brenner det opp. Jeg husker den dagen jeg forlovet meg med hun som har vært kona mi nå i 37 år, Unni. Og jeg husker veldig godt når vi ordnet bryllupsringene, forlovelsesringene, og jeg skulle betale. Og det kostet noe veldig for en ung forkynner den gang. Og jeg måtte halvhøyt si til gullsmeden, jeg kunne jo ha kjøpt en hel skog for denne summen. Men jeg visste at om jeg hadde kjøpt en hel skog, hadde ilden kommet, hadde den brent bort alt. Det som er bygd med gull, sølv og kostelige stener, det består. Gull står som et bilde på kjærlighet i Bibelen. Sølv er alltid et bilde på forsoningen. Og kostelige stener er de gode gjerninger. De gode gjerninger må vi ha gjort i kjærlighet til Jesus. Da vil de bestå. Jeg har sett igjen og igjen, når ilden rammer, når det blir brann i et hus, og jeg har sett mange fortvilte huseiere som sitter der tilbake, alt brant opp. Ingenting ble igjen. Og jeg minnes ved et tilfelle hvor de hadde bygd nytt hus, hadde bare bodd der et par år, og så skjer det at det ble brann i fyringsanlegget. Alt brant opp. Og jeg hadde så vondt av dette unge ekteparet når de satt der på muren og kikket på den brennende askehaugen som det enda ulmet i. Og så sier denne kona, unge kvinna, så bekymringsfullt og var oppgitt og tårene rant. Tenk, jeg har ikke et eneste bilde igjen ifra barna når de var små. Alt hadde ilden tatt. La det ikke være slik den dagen at når Jesus kommer igjen, at ilden skal brenne opp alt. Derfor står det, vi skal arbeide på vår frelse med frykt og beven. Vi møter et annet når det gjelder for Kristi domstol,
Målestokken, hva er det Gud skal måle oss med? Det er troskapen. Og troskapen er veldig viktig også kunne stanse litt for. For da står det i 1. Korinterne 4, så la da enhver se på oss som kristne tjenere og som forvaltere av Guds hemmeligheter. Av forvaltere blir det eller skrevet at de må vise seg tro. Og så er det han understreker til slutt der i vers 5, døm derfor ikke noe før tiden før Herren kommer. Han skal føre fram i lyset det som er skjult i mørket. Åpenbare hjertenes råd, da skal enhver få sin ros av Gud. For Kristi domstol så blir det hele mitt og ditt liv som skal bedømmes. Det blir resultat av livet vårt. Og det blir en oppgjørsdag når det gjelder våre gjerninger. Jeg tror det blir ikke bare gjerningene, men det blir også våre muligheter. Jeg tror ikke bare hva vi var, men også hva vi kunne ha vært. Det blir ikke bare våre handlinger, men også alt det vi unnlot å gjøre. Jeg tror ikke bare det blir arbeidet vi har gjort, men det blir også meg og deg som arbeideren. Det blir ikke bare mengden av alt det vi har gjort, men det er vekten av våre gjerninger, kjærligheten til Jesus og den innstillingen de har gjort med. Det blir ikke bare hva vi oppnådde, men alt hva vi søkte å oppnå. Jeg liker å kunne understreke for deg i dag at det er byggetid i Guds rike. Og da er det viktig å se på at vi alle har fått et pund. Jeg møter mennesker som sier, eldre mennesker som sitter avsides i dag, jeg synes ikke jeg gjør noe nytte for meg. Jo, sier jeg. Jeg vet du folder dine hender og du ber. Og ja, sier de. Det gjør jeg mange ganger om dagen. Ja, det er netter hvor jeg ligger våken og kjenner Gud legge nød og bønneemner og mennesker inn over meg. Tenk for en viktig tjeneste. Men når det gjelder menighet og menighetsliv, så er vi avhengige av hva de opplevde når de bygde på muren. For du vet Nehemias, du leser i Nehemias bok, han bygde og satte muren i stand som gikk rundt Jerusalem. Den var revet ned. Men Nehemias hadde med seg en veldig flott kar. Når du leser i Nehemias kapittel 3, vers 4. Denne mannen hette Neremot. Han var sønn, står der, av Uria, Hakkos sønn. Og når du følger denne Neremot, så arbeider han ved siden av, og du følger han litt senere, hvor han arbeidet bak de andre. Han var ikke bare ved siden av inspirerte, han var også bak og pusset på. Og det er flott å ha slike flotte arbeidere. Jeg minnes tilbake, jeg har jo reist når jeg var 40 år, og jeg er blitt en mann som snart runder de 60. Jeg minnes tilbake et sted jeg kom som ganske ung forkynner. I den, på det bedehuset der, så hadde de oppfyring med ved. Og de hadde en trofast gammel mann, han Anders. Han hadde hatt den tjenesten hvor han hadde sørget for å måke utenfor om vinteren og holde det varmt i lokalet. En tjeneste som han utførte, men dette lå litt inn i dalene, og om vinteren kunne det bli veldig kaldt. Og da hendte det at han gamle Anders, han lå der på lokalet fra lørdag til søndag. Det skulle være varmt når søndagsskolen kom om søndag formiddag. Det skulle være varmt når de skulle samle senere til møte. Denne tjenesten hadde Anders i alle år. Og ingen reflekterte så mye over den. Den ble jo gjort, og han gjorde den så stillferdig og fint. Og så så de at gamle Anders, han ble 82 år, og helsa var ikke som den en gang hadde vært. Og så skulle de ha årsfest. Og Anders hadde sagt han hadde noe å si. Og gamle Anders, han ba om å få ordet. Og de hadde kjøpt inn blomst, for de regnte med at nå ville han si fra seg tjenesten. Og så sier gamle Anders, jeg har hatt denne tjenesten i mange, mange år. Jeg fikk denne da jeg var ung, sant? Og jeg har hatt så mye rike gleder ved å være med og
gjøre dette. Jeg har gjort det for Jesus, han. Tenkte på alle de fine bønnestunder han hadde hatt der nede ved vedkassen, mens han fyrte og holdt det varmt. Og han mintes alle de bønnesvar han hadde fått. Og så sier han, nå ser dere helsa mi den skrante. Jeg er ikke så sprek lenger. Men jeg har et spørsmål til dere i dag, sa han. Tror dere jeg kunne få ha denne tjenesten ett år til, hvis helsa tillater det? Den dagen på bedehuset var det ikke så mange tørre øyne. Det rørte ved hjertene å møte en sånn en flott innstilling. Og da tenker jeg på hvilken troskap, hvilken lønn skal ikke slike få av Herren. Han skal lønne oss fullkommen en dag. Resultatet, lønn eller tap, men ved Kristi domstol skal det også deles ut noen kranser. Vi møter hederskransen. Det er ikke noen fortjenestemedalje, men hederskransen, det er av nåde. Denne hederskransen som skal deles ut, som vi leser om i 1. Tessalonika brev 2, vers 19 og 20, er en krans spesielt rettet mot sjelevinnere. Og hvem er sjelevinnere? Tenk på alle forbedrene. Det er ikke bare evangelisten som får be for sjelene, men tenk på alle de som har stått bak med sine bønner. Rettferdighetens krans, det er en utmerkelse til den enkelte kristne bror og søster. Stritt den gode strid, fullført løp og bevar troen, så ligger rettferdighetens krans rede for oss. Den tredje kransen som skal deles ut, det er ærens uvisnelige krans. Den er viet de som står i lederposisjoner, eldste hyrder som har en slik tjeneste. Og der står det så fint i 1. Peter 5,4, når så overhyrden åpenbarer seg, skal dere få ærens uvisnelige krans. Og så taler han om en uforgjengelig krans. Det kaller vi for seierherrenes krone. Og så møter vi livets krone, som også skal deles ut der ved Kristi domstol. Det er en utmerkelse til martyrene. Og så må jeg til slutt nevne for deg. I himmelen blir vi ikke opptatt av lønn, rang eller ufortjenelse eller utmerkelser. Vi blir bare opptatt med ham. Derfor finner du det fine. De som hadde fått kroner av gull, hva gjorde disse 24 eldste? De bøyde seg ned, og så kastet de sine kroner fram for lammet. Hva betyr det? Det er nåde du er frelst, nåde du er bevart, nåde du får være med og tjene, og av nåde så skal vi en dag se han som han er. Og jeg synes Jesaja, det 26. kapittel, vers 12, sier det så fint. Alt det vi har gjort, har du utrettet for oss. Og så vet vi, endemålet er himmelen og herligheten. Gud velsigne deg, det beste ligger foran. La enhver av oss se til hvordan vi bygger. Amen.